Han er levende opptatt av ny norsk, folkemusikk og lokalhistorie for Sogndal. Og han vil formidle alt dette i sin egen musikk. Med datamaskinen smelter han sangen om Anne Knutsdotter sammen med rå metal-musikk. Resultatet kaller han Sogne Metal. Ja, jeg begynte jo med vanlig metal, da. Og så jeg sa da, utviklet seg en retning. Da. Men de siste fem årene har jeg plukket opp mer og mer folkemusikken i metallen. Så da, det er jo der hovedinteressen ligger. Trekkspill har han spilt siden han var 12. Men i 15-årsalderen la han den tradisjonelle folkemusikken på hyllen, og nå kan han ikke tenke seg å ta den opp igjen. Nei, det er kjedelig å høre på. Det skjer ingenting. De gjør det alt for lite ut av de stemmene som ligger der. Det begynte egentlig med gitar, men så går det mer og mer over i salmebøker. Der jeg finner folketoner og slikt, så for eksempel korallbåker og sånne ting. For jeg plukker jeg ut og øyelegger ut gjennom noen sier. Mens melodilinjene blir hentet fra folketoner, finner den 21 år gamle metal-musikeren mange av tekstene i Sogndal bygdebok. Det er jo dramatikk. Musikken er jo ganske dramatisk. Steinhard metal. Og da er det jo finns det jo mange ting her som kan passe i musikken med, det er jo krig og vold og drap. Så jeg er stabbeskriver, spesielt filmrettsland. Teksten skriker han på Sogne-dialekt, og siden den ikke er lett å oppfatte, trykker han teksten på innsiden av CD-coveret. Og det er nok Sogne-dialekten som gjør at musikeren Valfar blir ekstra eksotisk for utenlandske platekjøpere. Fanposten kommer fra hele verden. Nei, det er Latinamerika, Europa. Egypt, faktisk, var greien. Hva skriver egyptere til deg? Nei, det er svære greier med norsk metal. Da. Norge, Norge, Norge. Det er der svære noe, visst nok. Han foretrekker å bruke ordet metal, eller sognemetal, om musikken han lager. Ikke black metal, som har fått så mye negativ oppmerksomhet de siste årene. Men Sognemetalleren mener dette miljøet ikke er så farlig som folk tror. Selve musikkformen er jo ganske ny, da, så folk vet egentlig ikke helt hva de skal grepe den. Men sånn musikk-teknisk-messig så er det jo på høgde med alt annet. Det er jo den største eksportartikkelen til Norge innen musikkbransjen, så. Så det er jo ikke noe å være redd for, egentlig. Hvordan var det folk reagerte på hippiene på slutten av 60-tallet, begynnelsen av 70-tallet? Det var akkurat det samme.